skal ut og kjøre hundetur! Hurra! Det er... Hvor mange hunder har dere? 36. 36 voffebjeffer, og de er veldig, veldig fine. Og dette er Folkehøyskolen, 69 grader nord, og de har masse bikkjer, se her. Veldig sosiale hunder, altså. Skikkelig koshunder. Og det er sånne racerhunder, så de er kjempesterke. Ja, de er kjempesterke. Ja, god dag, god dag, god dag, god dag. Hvor mange hunder har vi foran deg nå? 10 hunder har vi nå, så trekker oss. Luksustur. Ja. Og vakkert vær. Og nå ble det helt stille. Ja. Vi sluttet å snakke, nei, disse ville dyrene. Så bra. Yeah, yeah. Så, dette er, hva heter området her igjen? Ah, Malangen. Malangen. Malangen med hunder. Dette blir en god dag, tror jeg. Ja, dette blir bra. Kom, André, etter oss også. Du kan lene deg alt du kan til høyre nå. Grr. Ja, det gikk. Hurra, hurra. Å, fy, fy. Ja, ja. Ha bra. Kom igjen, Emi. Det er så stille. Hva heter du forresten? Det har jeg glemt. Hilde. Hilde? Det er bare... Ja, nå fikk vi litt hundebjeff. Nå blir det motbakke. Så syns du ikke det går fort nok, har jeg skjønt? Nei. Da setter du i gang en liten sånn glefseglufs. Ja, ja, ja. Kom igjen, Tuva. Ja, kom igjen. Kom igjen. Alt i alt en meget behagelig tur.